tallet på A-team. Det første vi skal se, det er første del i prosessen, som da er et godt møtebookingsseanse. Hei du, det er Tagg Alex fra Feil Svar her. Hva skal du gjøre? Vi kommer til deg klokka to i morgen for et møte med. Har du ikke tid? Nei, men vi kommer uansett, så tar vi heller de problemene når det kommer. Hei. Ja, det var jo da heller et dårlig eksempel på hvordan man skal skape business. Da prøver vi å se på et bedre eksempel. Hallo, heisann. Det er Georg Løken fra Rettsvar som ringer. Det er mulig at du har hørt om oss. Vi er en sertifisert nettkontrolløs bedrift, leverandør. Ja, riktig. Forstyrer jeg deg? Vi vil gjerne få et møte om Netcom sine produkter. Passer det klokken 12 i morgen? Ja, det er bra. Da ses vi i morgen klokken 12 hos dere. Jeg kan sende deg en møtebekreftelse på e-mail om 5 minutter. Ha det bra. Når møtet er boket, så er det veldig viktig at man tar seg en god tid til å forberede seg godt til møtet. Så nå skal vi gjøre. Hei Georg, har du forberedt deg godt til møtet ditt i dag? Ja. Det har jeg gjort. Jeg holder på med å klarklokke et behov og bli kjent med denne kunden bittere, før vi går videre. Jeg har gjort grensesjekken her i orden. Man vokser jo. Vokser. Bra. Omsetning, soliditet. Ja. Flere datterselskaper som ligger med. Han ekspanderer, det er bra. Behovet er jo der for TV total. Nå skal vi se en salgsorganisasjon. 40 selgere. I hvert fall 3G-kort. Rett i PC-en. For alle. Alle har jo firmabiler, det er jo bra det. Man trenger en Netcom-tvilling-tvilling. Flere apparater per selger. Man har jo 3 avdelinger. Det er jo da behov for 2 watt, kanskje, sannsynlig. Plantronic headset, Bluetooth eventuelt for alle selgerne. Den er på fart i Norden. Muligens Nordenpris. Det høres ut som du har forberedt godt. Ja. Ja. Da skal vi gå videre, så hører vi Alex. Hei, sa Alex. Hei, da. Har du forberedt deg godt til møte? Ja, det er kvarter hjem, så ta meg en tynn den for å få i gang stemningen, så sjekker jeg litt med 1881 på vei ned hvor de ligger, om det er noe som er registrert innpå der. Mye bra filmer i kveld, så greit å forberedte det også. Ja, det var veldig god forberedelse. Du får ha lykke til. Takk skal du ha. Ja, da har vi kommet til gjennomføring av møtet, og det vi skal få se nå, det er hvordan det gjerne ikke skal gjøres. Hei. Hei sånn. Hei. Gjør du litt, ja? Hyggelig. Tatt meg litt mat hos deg. Åja, det er bra. Ja, så ser du på. Hva? Nei, det er flink for, men det er koselig, det. Ja da, jeg trenger litt boller også, så ja da. Får bare ta det derfra, rett og slett. Man får litt fargo i kroppen. Ja da. Ja, det er bedre. Visste jo Vil du se hvem var du, sa du? Tagget av deg, vet jeg. Men hvor er du ut fra? Kom fra Feil Svar. Feil Svar, ja? Ja. Så det er riktig. Ja. Ja, nei, altså,